Denne gangen så skal man ta kakelakkene og løfte dem fra en bolle til en annen, men man kan bare bruke munnen. Det ser ut som det bare er én kakkelakk oppe i bolla, men vi syns allikevel at det er strålende innsats av Håvard. Det flott å se hvordan Daniel ble til en fnisete 9 år gammel skolejente i Håvards hender. Alt du trenger til denne øvelsen er en rumpe, litt ild og en veke. Du vil tydeligvis ha veka veldig langt inn der. Dette kan bli vondt. De valgte å stappe hyssingen veldig godt på plass før de tente på, og det ble en altfor stor flamme. Den rumpa som skal utsettes for kaktusen, tilhører mannen som går under navnet Bodil. Heldigvis så får Bodil litt hjelp av Adam og pinsetten til å få ut piggene her. Her skal man dømme ut fra ansiktsuttrykk.